Teknik move. Nu klappar jag. Jo, är ju så. Nej. Mö. Teknik move. Är det move? Are you ready for this? The swallow? Hva var det du gjorde? Double water, Willy. Jeg bomba da. Bomba du? Ja, jeg traff en på. Å, kompe. Hva faen er det du sier? Baby wipes. Ja, den er ikke så ille. Den er ikke. Nei, faen, det er noe. Det lukter ingenting. Det er min første jobb, det ser ut fra dere hjemme. Da vet jeg det. Åh, oh, Martin! Versken av en dritt! Nei. Var det chill? Det var god. Skal du peke den? Ja, det kan være gras. Gras? Jeg vet ikke. Er det det? Ja, ok, så er jeg jævlig. Du, ta den der stinkende sukkertingen. Yes, nei. Var det chill, ekne? Hva var det andre alt der egentlig? Jeg vet ikke hva det var. Det var... Det er kanskje plære eller sånn. Jeg vet, ja, det var sånn lime eller gress. Men det var ikke gress. Men det var ikke noe god heller. Nei, jeg har fått noe. Han fikk en sting. Lars fikk stinket sånt. Han fikk stinket sokker. Jeg skal ha meg en kompare. Det her hadde blitt jævlig bra video. Nei, det er ikke det kokosnøtt eller... Hva? Begge de er helt jævlig, alle er jo jævlig verdt. Kokosnøtt smaker dritt. Han har ikke en jævlig chile. Kokosnøtt smaker dritt? Sånn? Det var bra, men... Svennebanan. Svennebanan. Svennebanan! Den var ikke ille. Det var fersken. Å, herlig, yes! Var det god? Chill! Nei! Seriøst, var det chill? Nei! Nei! Ikke Mattia! Var det chill eller rått? Nei, Mattia! Sverige suger kølle. Det lukter ingenting. Alle lukter på. Det er råttegg, det er råttegg. Emrett. Det er så jævlig råttegg. Emrett, hva faen er det for deg? Alla. Ikke engang på å gå for en bra her. Neste på min vinner, du vet det. Ja, Robin, hva er det du skal? Robin! Har du bytt i det hele tatt? Ja! Gå, ja! Å, fy helvete! Ok. Hva er det da? Au! Nei, ikke drikken min! Fitt, ass! Hva skjedde? Han fikk rått en deg. Åh, la meg være med! Nei! Vi hadde det veldig gøy. Vi får til oss som å være i spansk til. Utrolig gøy. Jo, det dusjer i gass. Det er motsatt til oss som dusjer i... Anto dusjer i kukk. Det er så jævlig at du ikke katter med hånden, da faen du gjør. Nei, kamera er ikke rammelig, det er bare tre hånden. Det er sånn, når jeg tar her, så får jeg bare dyrt av trekk til det. Ja, når det er dovdyr i treet, da gjør han sånn her. Ok, er du klar? Ikke noe bord, da. Er du klar for helt ditt? Den driten her, har jeg faen meg overlevd. I nesten 3 timer. Det eneste vi har fått til gode er den filmen her om lærere som sånn, feller. Episke filmen her om bare faenskap. Jeg tror jeg vurderer å henge meg snart. Fy faen. Se her, nå er vi faen meg i Sverige. Jeg hater Sverige. Det eneste bra med Sverige er faen meg billig bacon. Men har du noe? Sånn, det sier I take you to the candy shop.
I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. I take you to the lollipop shop. Jeg filmer at du filmer at jeg filmer at jeg... Å fy faen, filmception! Wow! Wow! No one's ever done that! Hei, Knik! Vi må by... I like! Et øyeblikk med fred. Hva faen gikk det to? My face when I'm with you. Slutt med det der. For et spennende. The hell? Heng meg. Allerede 10 minutter? 10 minutter? Det er omtrent så lenge du var, Ulle. Det er vel egentlig Sivert Burke om dagen på DS-tid, da. Ja. Å, din tater! Nå er det en tater. Takk. Engle baby. Nei, men skal vi... Strammer! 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 Nei, fy faen, håper ikke det, altså. Finns det? Ikke også enda, håper ikke det finns. Finns det? Jente med hår inn i rasslet. Han står helt stille, det er jævlig skummelt. Nei, nei.